også over i fullkontaktklassen. Herrer lettvekt, vi ser finalen mellom Stefan Fagerli. Hvit hjelm møter Bjørn Erik Orstad. Og som vi ser her er det omtrent ikke forsvar i det hele tatt. Mye kroppslag som går inn her sånn, men ingen poeng. Skal man score poeng så må man ha en såkalt knockdown. Det vil si at motstanderen er ute i tre sekunder. Så har man altså en knockout der motstanderen telles ut over ti sekunder. Ser vi også at det kommer en del lavespark mot lårene. Krever at man er godt kamptrent dette her sånn. Foreløpig ingen poeng på noen av utøverne. Klagene går mot kroppen. Det er ikke til at å slå mot hodet i denne klassen, men man har lov til å sparke. Sparkene kommer altså mye lavt. Der også kommer sluttsignalet. Kampen endte uavgjort, og det gjorde den også etter forlengning, men Stefan Fagerli er årets norgesmester da han hadde lavest vekt av de to som kom til finalen. Jeg la opp en taktikk hvor jeg egentlig skulle slå mye, for jeg kunne ikke bruke føttene. Så litt hemmet, men jeg er fornøyd. Ja. Hva blir det neste? Ja, det er bare å roe ned og hvile og komme til hekten igjen, og så er det EM i Spania i juni. Over til fullkontaktklassen, eller tungvektsklassen innen fullkontakt for herrer. Vi ser her Tor André Kvinge med hvitt bånd, mens Ivan Tobiasen bærer det røde båndet. Og som i finalen i lettvekt, så skjer det også foreløpig lite her sånn. Og så kommer Vinge med et solidt spark til hodet. Men altså ingen poeng. Forsøker seg igjen der mot hodet Tor André Kvinge, 26 år gammel altså, fra Bergen. Fighter på hjemmebane. Og som i lettvektsklassen tjener også dette uavgjort, men dommerne gikk inn og mente at Tor André Kvinge er årets norgesmester. Sannsynligvis så var det sparkene til hodet som gjorde utslaget i finalen. Jeg følte at vi fikk jobbe begge to og ja, gjort en god kamp, rett og slett. Det var kanonbra. En av de gøyeste kampene jeg har gått på lenge. Det var en jevn kamp. Er det noe du kunne gjort annerledes? Jeg har trent litt mer kondisjon og hatt litt mer å gi på slutten, så kanskje. Men han var dyktig i dag, det var han. Det var all ære til han. Så over til Shobu Ippon Kumite. Vi ser Charlotte Jonsen med rødt bånd mot Tine Jensen, sistnevnte fra Fjell, førstnevnte fra Nordås. Og Tine Jensen får vel en liten advarsel der sånn. Man skal jo ha ansvar for teknikken, men den skal stanses før den treffer. Slipper altså med en liten advarsel og ikke noe poengtrekk der. Og så skal vi straks se grunn til at Charlotte Jonsen vant denne klassen og gikk ut med NM-gull. Der kommer poenget som sikrer Jonsen seieren i finalen. Vi holder oss i Shobu Ippon, men som dere ser i herreklassen, Emil Klemensen med rødt bånd møter her Jørgen Moen. Drar til seg poeng tidlig der, Emil Klemensen. I Shobu Ippon så er jo utgangspunktet muligheten til å overmanne motstanderen, uavhengig av sin egen størrelse eller vekt. Der det kun handler om å ha den perfekte teknikken. Det skal være tydelig at utøveren viser fullstendig kontroll og er overlegen sin motstander. Og da heter det seg videre at med et slik fokus så vil alle kamper ha en klar vinner. Mens vi ser det altså Klemensen og Moen gjør opp seg imellom.
så kan vi ta med at Clemensen til slutt ble årets Norgesmester I denne klassen. Etter at han kom med en tidlig Vasari og tok til seg et poeng som han holdt kampen ut. Over I WKF, kumite herrer senior minus 75 kilo. Vi ser Espen Skretting, rødt belte og røde handsker. Møter Stian Bagerån I blått. Begge har begge står med seier I British Open på sin CV. Og så har Bagerån tre kongepokaler på peishylla si. Så langt så det derimot Espen Skretting som ligger foran, leder 2-0 her over Stian Bagerån. Men der får Bagerån, ja da, han får med seg to poeng, så dermed så ble det brått 2-2 I det vi går inn I de avrunde siste sekundene. Og så kommer Stian Bagerån igjen, og dermed så har han snudd 2-0 til 3-2. Angrep det beste forsvaret, noen som sier, bare holde Skretting unna nå I sluttsekundene, og dermed så kan vi konstatere at Stian Bagerån årets Norgesmester I kumite herrer minus 75 kilos klassen. Vi kjenner hverandre godt, så da trener sammen omtrent hver dag. Så da blir det en kjedelig kamp, og begge safe litt. Så dro jeg ned I land til slutt, så det var deilig.